Men først så er det en liten ting jeg har lyst til å ta opp. For i går kveld så satt jeg og så på et klipp fra VG-lista. Og jeg kunne ikke la være å bemerke under Chris Medina sin framføring at gitaristen hans er slående lik. Du kan jo se her. Skal vi se. Masse publikum på Rådhusplassen, ikke sant? Her kommer han. Jentene er kjempeglade og søte. Og nå kommer det. Nå må du følge med. Følger du med? 1, 2, 3, og der! Det er jo kjempelikt. Og jeg har gjort litt research da. Og det viser seg at det er broren hans. Og han prøver å slå igjennom i Norge ved å spille på det samme som Chris, nemlig sympati. Og sånn statistisk sett så ser det jo ut som han kan lykkes faktisk. Og det er jo som han sier selv, han er jo en Medina. Det er en time til neste, og nå står jeg her igjen. Klokka har passert 11, alle andre har gått hjem. Det er ikke mer strøm på dagen. Skjermen på veggen, men den viser bare feil. Prøver ikke å sutre, men må få noe opp på glid. Vil booste opp karrieren ved å få litt sympati. Sympati. Setter meg ned i sofaen, men jeg kommer plutselig på at jeg har filmen i hånden. Papir. Kommer ut neste morgen, ser at jeg må måke snø. Chris Medina på radio, det er rett før at jeg dør. Jeg er jo en Medina, se og gi meg litt suksess.
sympati.